Jostein Ekeland, hjertelig velkommen til Strømsgodset. Tusen takk. Hvordan det å være på plass her? Det føles utrolig godt og veldig stort å bli presentert som Strømsgodset-spiller. Det noe jeg har sett frem til lenge nå. Du har jo gjennom gode prestasjoner for Sandnes Ulf vært en interessant spiller for mange elitserielag. Hvorfor ble det Strømsgodset på det? Fordi Strømsgodset er en stor klubb med stolte tradisjoner og historie. Og det var egentlig ingen tvil om at Godset var rett plass for meg. Klipp. Ja, bra med den i bakgrunnen. Det har vært dialog en stund nå, både med Godset og andre klubber. Men etter litt prat og etter litt samtaler med både Jostein og Jørgen, så var jeg sikker på at Godset var rett plass. Nå når det var et nytt prosjekt med Jørgen, så følte jeg at det var rett å hoppe på, og jeg tror at jeg kommer til å utvikle meg bra her. Du har vært litt i Eliteserien med Viking tidligere, men for de av supporterne som ikke kjenner deg, ikke har sett deg i Sandnes, hva kommer du til å bidra med i Strømsgodset? Jeg er en offensiv spiller som er hardtarbeidende og anvendelig, kan bekle flere offensive posisjoner, og så forhåpentligvis kan jeg bidra med en del målpoeng utover sesongen. Så har du jo vært kaptein i Sandnes Ulf. Hvordan vil du beskrive deg selv som type? Nei, jeg føler jo at jeg er en leder som viser igjen ut på banen, i form av at jeg er veldig hardtarbeidende og tar tag. Så har jeg hatt tre fine år i Sandnes nå, og følt at det er på tide at jeg tar fatt på nye utfordringer, og jeg er veldig glad for å være her i Godset i dag. En hektisk første dag i Strømsgodset med signering, og samme dag som ny trener Jørgen Isnes og pressekonferanse er på plass. Ja, det har skjedd veldig mye på Marienlyst i dag, både for meg selv personlig, men også med Jørgen som kom. Så det har vært godt slag i slag med medisinsk og signering og alt, så, men nå er jeg veldig glad for å være klar. Utrolig stolt over å ha signert for en så stor klubb og skal gjøre alt for å vise tilliten verdig.